Hei, og velkommen til en ny utgave av Filmprat fra Filmfestivalen I Tromsø. Mitt navn Karsten Meinik, jeg redaktør for filmtidsskriftet Montage, og som vi alle da vet, og som jeg nå har nevnt noen ganger, så jo årets utgave av Filmfestivalen heldigital, som betyr at jeg ikke I Tromsø, slik jeg pleier å være, og heller ikke filmskaperne jeg skal møte. Men vi har bestemt oss for å opprettholde dette programmet, og Filmprat gir oss jo muligheten til å møte filmskaperne som har med film på festivalen. Og I dette tilfellet så skal vi snakke om en av de mange gode norske filmene på årets festival. Vi skal snakke om Gritt, spillefilmdebuten til regissør Tonje Søymer Guttormsen, som vi har med oss her I det digitale rommet vårt. Hei, Tonje! Hei! Hei! Godt å ha deg med! Ja, takk for at jeg skal være med. På tvers av fylkesgrenser. Vi I Montage har gledet oss veldig til å se denne nye filmen din, og det handler litt om forventninger som har vært bygget opp over tid, ettersom du brukte samme hovedperson I en kortfilm som heter Retrett, som ble vist på Kortfilmfestivalen I Grimstad, blant annet for noen år siden, men mange som ser på dette har kanskje ikke kjennskap til hverken kortfilmen eller det prosjektet du har holdt på med over tiden også. Når vi nå skal snakke om Gritt, kunne du tenke deg å introdusere filmen med noen sånne grunnleggende beskrivelser som tar oss litt inn I hva slags type film det Ja, Gritt da, det navnet på karakteren Gritt, som født, døpt Gry Jeanette Dahl I en karismatisk menighet på Sør-Vestlandet, hvor hun gjennom en skilsmisse, seks halvsøsken, ble revet over til Østlandet, og der begynte en store på en måte, drømmer om å bli stor kunstner eller skuespiller og vokse på seg. Og så forlot hun da landet så fort hun hadde sjans, rett I Hollywood, fra Romerike Folkehøyskole. Der måtte hun reorientere seg etterhvert, ganske fort. Og så har hun da, fordi hun et sannhetssøkende, inderlig, rørlig menneske, så har hun kommet bort I veldig mye forskjellig og vært inn og ut av ulike eksperimentelle teatergrupper, ledd fra hand til munn I 17 år, før hun da tilbake I Norge. Og du introduserer oss jo for Gritt I kortfilmen Retrett, og slik jeg oppfatter det, så følger jo da spillefilmen nå ganske mye av den reisen hun allerede da har begynt å legge ut på, får vi si, I Retrett, altså formmessig, fortellemessig, tempomessig, estetisk, det er en veldig sånn tett linje der. Så jeg tenker jo at det kunne vært interessant for oss å høre litt om hvordan den rollefiguren har blitt en form for, hva skal vi si, det blitt liksom et løpende forfatterskap, filmforfatterskap for deg, sånn som jeg ser det da, at du egentlig bare viderefører prosjektet. Kan du si litt om opprinnelsen til kortfilmen og hvordan det liksom blitt bygget videre på I denne spillefilmen? Ja, det går tilbake til 2007, da gikk jeg på Norsk Filmskolen, og følte meg nok der I disse Lillehammer, altså I de dagene, ganske sånn innesperra. Så jeg flyttet på toppen av et fjell, og ble liksom, jeg fikk en sånn enorm frihetstrang. Og så kom alle liksom filmene jeg lagde der, det var sånne ganske sånn besatte kvinnekarakterer, som pushet mot grensen. Og så møtte jeg der Birgitte Larsen på midtfilmen min, som da kastet jeg henne. Og hun spilte da en sånn hørselshemmed, veldig sånn blokkert kvinne som stjal sin lille søsters identitet for å få seg et ligg. Og den måten hun skildret det på var helt sånn, wow, hadde en sånn helt egen integritet da, og en balanse mellom humor og alvor og besatthet som jeg bare, ja, der skjønte jeg at det var liksom, der var det gjort. Hun en veldig fascinerende skuespiller. Jeg husker veldig godt, jeg tror det var den brysomme mannen til Jens Lien, hvor jeg så henne første gang. Og det sånn bemerkelsesverdig, bare sånn, vent, hun der har noe. Noen av de beste skuespillerne når man skal liksom si noe om film, og hvorfor de bra, jo de man ikke klarer å si noe om, men bare prøver å liksom lete etter ordene, men det kan ikke alltid settes ord på. Hun har den der ubestemmelige kvaliteten. Altså det, jeg skjønner at hun har vært sentral også I utformingen da, av Gritt. Ja, fordi vi møttes igjen til feil etter filmskolen, og da hadde jeg begynt å leke med min første sånn spillefilm-idé, eller det kom som en spillefilm-trilogi opp I hodet mitt. Så det var liksom det jeg gikk I gang med etter filmskolen, og prøve å få støtte på det, men da hadde jeg jo ikke produsent og ingenting, og det jo litt voldsomt selvfølgelig. Så, men da kom skjelettet til det som på en måte egentlig da livslinja eller livet til Gritt. Og så lagde hun og jeg, bare for å holde oss gående, så lagde vi noen film. Vi dro til New York og lagde en kortfilm, eller dokumentar. Men da også sneik liksom
den där grittkaraktären som ändå inte hade fått det namnet sig in. Mm. Så det blev alltid liksom oavsett vad jag filmade så var jag liksom tillbaka på Birgitte som liksom hade det besatte kvinnliga. Och då var jag väldigt upptagen av den där jag tror vi hade en arbetstitel på den första spelfilmen som hette Credo, Guds mest hopplösa soldat. Och det var liksom en sån där den där ensamma troende radikaliteten i liksom den främlingskänslan och ensamheten som kommer med och ha en ganska sån intens upplevelse av inre verklighet då som ingen runt dig resonerar på eller speglar. Mm. Och det har varit liksom kärntema då den där liksom glödande handlande kvinnan. Och så syns jag ju parallellt alltså att vi manglar ju den typen kvinnor egentligen ensamma ulver. Mm. Som handler och är kreativa och gör ja gränssprängande ting. Ja. Och inte alltid är lika sympatiska. Nej, väldigt sant det du beskriver och det gör ju också själva upplevelsen av den nya filmen din väldigt original då. Med sidan av många andra elementer som vi säkert kan komma in på så är ju upplevelsen av att se henne som en realiserad figur på film. Det er synd å si det, men det er jo sjelden, og desto friskere og bedre å få lov å dykke inn i hennes både aktivitetsmønster og syke, for de er jo liksom tett forankret i hverandre. Altså en veldig aktiv, proaktiv rollefigur som hele tiden på en måte ser ut til å gjøre noe, men det hun gjør, eller det hun igangsetter, virker også hele tiden å reflektere en eller annen indre tilstand, som jo er så spennende på film, nettopp det der med å kunne se bare på ansiktet til noen, og begynne å tenke på hvem de er, og hva de tenker på, og hvordan de har det. Filmen starter med replikken «Jeg jobber med en idé», eller «Jeg har en idé». Mm. Hun har et prosjekt, men hun har også veldig mange elementer i livet sitt, i hvert fall sånn som jeg tolker det, som må følges opp. Da. Hun passer på en leilighet, hun er personlig assistent, hun må på en måte ha et slags levebrød, og etter hvert må hun også ha et sted å sove. Hvordan liksom utformer du et slags manus eller en slags plan for hvordan denne filmen skulle bli? Ja, det et godt spørsmål. Jeg tror det litt sånn at fordi jeg vet så godt på en måte, jeg kjenner så godt det indre menneskegritt, på en måte, hennes innerste vesen, hennes utfordringer, problemer, men også potensialet, sånn positivt potensialet, og hennes kriser og ditt og datt, og hennes bakgrunn, altså jeg vet jo hva liksom kusina til tanta heter, altså alt det ligger der på en måte. Men da er det der med liksom de små handlingene til å skape drama, det tar jeg veldig lett på. Sånn at når jeg liksom skriver da, så er det veldig sånn, hva har jeg for hånda? Da går jeg etter lyst, jeg går etter folk jeg har lyst til å jobbe med, miljøer jeg har lyst til å se, og situasjoner som veldig ofte har skjedd med meg, da, eller noen jeg kjenner. Eller. Men jeg er veldig sånn, jeg skriver veldig lett. Det er ikke sånn, åh, analyse, jeg er veldig imot å bruke liksom, den delen av huet. Mm. Sånn at den begynte med at jeg var i New York på en sånn, eller jeg var der, og så var det Norsk-Amerikansk Kulturfestival, hvor Karl Ove Knausgård, som jeg var veldig sånn, opptatt av på en litt sånn bizarr måte på det tidspunktet, litt sånn beundrer veldig, men også litt sånn, du vet, sånn, fader ta, en vakker dag. Og så var Joachim Trier der, som jeg også har veldig respekt for da. Og de sitter på scenen og snakker sånn, det var før MeToo, det var 2016, veldig sånn vakkert om, liksom, og, ja, hvem kan fange sjelens indre på film? Ja, det kan bare du gjøre. Og så sto jeg der og tenkte sånn, ja, hvis jeg liksom ikke nå hadde vært på noe som helst måte realisert, altså meg liksom 5 år tilbake da, før jeg hadde lagt Retrett, hvor jeg sto og liksom knota med alle disse prosjektene mine og kom ingen vei, så hadde jo en sånn liksom, det å se på de hadde jo bare gjort at jeg liksom fikk lyst til å bare sprenge scenen, og ikke fordi jeg ikke er under de, det de har, men den der selvfølgeligheten som noen som på en måte har fått en scene, har. Ja. Og da tok jeg det utgangspunkt i den gnisten da, og tenkte, gritt. Det, for gritt så er dette ambivalent å stå og se på. Mm. Og så liksom konstruerte jeg det med at hun er da undercover støttekontakt for Marte Goxer, og, som også liksom, jeg hentet litt sånn fra virkeligheten når jeg jobbet på Riksteater. Og, så det er mye sånn her, lalala. Jeg vil at det skal være liksom påhittdrevet, og så begynner vi å jobbe, og da jobber vi jo, glemmer jo manus på set, eller vi setter situasjonen, og så spiller vi jo ut hele lange forløp. Sånn at det var veldig vanskelig, for eksempel, egentlig skulle filmen starte med sånn, ja, 20 minutter lang, dette er i 5 timer versjon da, 20 minutter lang samtale backstage før Gritt, mens Gritt bare sitter i hjørnet. Men det ble litt vanskelig for den liksom kinoversjonen, å ikke bli kjent med henne på 20 minutter, så det var radikalt det kan være.
Dette har jeg jo hørt rykter om, at det foreligger en 5-timers versjon av denne filmen også, så når vi spoler litt frem i tid etter at festivalløpet og kinolanseringen er ferdig, så drømmer jo filmnerdene da selvfølgelig om en flott Blu-ray-utgivelse med en sånn alternativ versjon hvor man kan dykke inn i den lange versjonen. Men apropos lange versjoner også, så må jeg bare spørre deg, stemmer det at du har et slags langsiktig perspektiv for Grit-karakteren, og at hun kan fortsette å dukke opp i filmer du lager? Jeg ser for meg, og sammen med Birgitte da, hun er jo også, altså Birgitte er jo ekstremt medskapende i dette, og Grit finnes jo bare mellom oss på en måte. Men jeg har lyst til å følge henne til hun er gammel, og det kan ta mange former. Nå allerede begynner å presse seg på en tredje, altså en nummer tre, hvis dette er nummer to da, og Så for noen år nå så er hun kanskje litt mer sånn i sitt S, og da kan vi se mer på, eller SOS, men i hvert fall, da kan vi se mer på verden rundt. Så den tror jeg blir mer kanskje hybrid og mer nesten som en hybrid dokumentar, hvor hun undersøker ting. Veldig spennende. Vips, så er hun jo, ja, for nå er hun på en måte på en slags quest for new reality, på en eller annen måte. Men så kan det jo ende, så kommer jo midtlivskrisa da. Så det kommer nok flere sånne. jeg bejubler den ideen, og jeg håper virkelig du holder fast i det. Det er jo noen tilfeller i filmhistorien hvor man kan se i filmografier at en skuespiller og en regissør, på grunn av en rollefigur som de fant ut av, og det var noe der å fortelle om, har gått tilbake og fulgt opp. Men for å da returnere litt til som denne filmen, Grit spesifikt nå, så opplever jeg jo at Birgitte Larsen selvfølgelig er jo helt magnetisk i titelrollen, og så er det noe med filmskapingen din, som jeg selvfølgelig bare, det tvinger seg frem mange spørsmål, bare fordi det er så fascinerende å se den formen du finner. Det er som om du liksom har en veldig kontrollert filmspråklig innfallsmetode, men at du vet sånn i filmer hvor du ser ut som trappetrinnet legges i løse luften foran den som går, og så liksom bare går det sin gang. Er det noe du liksom følte at du fikk etablert en form for trygghet i det formspråket i kortfilmen, og så bare kjørte du på med det i langfilmen? Kan du si litt om klippeprosessen også, hvor andre er liksom, du har jobbet sammen med to andre klippere, og dere er da et slags klippeteam da, med tre hoder som kan tenke sammen. Kan du si litt om liksom selve utformingen av filmspråket i Grit-universet? Ja, altså klipp er det, den fasen jeg setter, altså, liker best, trives best i, og har det veldig deilig med, for jeg liker å liksom, ja, jeg kan klippe uendelig, altså jeg kunne klippe et år til på den filmen der, og bare sitte i det i min egen boble, og da reiser jeg ofte vekk til et langt kloster, og bare i 17 dager bare sitter jeg sånn. Og sånn klippte jeg retrett, da klippte jeg alene, og da den måtte jeg dele opp i bolker, fordi jeg tok en master parallelt, og gjorde et annet kunstprosjekt, sånn at da hadde jeg sånn 3 uker der, og så gikk det 3 måneder, og så hadde jeg 4 uker der. Og det ble en veldig sånn deilig erfaring på meg, fordi altså, for det første hadde jeg ikke noen deadline, så jeg kunne styre det selv. Jeg opplevde alltid på filmskolen og tidligere at når jeg jobbet med klippere, så altså, jeg synes så vidt vi hadde begynt, og så var vi liksom ferdig. Jeg liker å snu hver eneste sted og jobbe veldig sånn rolig og sakte og sullete. Og det er ikke så lett i et samarbeid. Og så liker jeg å ikke måtte oversette til språk, så jeg liker ikke å måtte snakke analytisk om det. Jeg liker å starte, og så holde på, og så zoome ut, og så holde på. Så jeg var veldig opptatt av å bevare den prosessen fra retrett inn i langfilmen. Men nå hadde vi jo liksom 109 scener med, og filmemetoden er jo at vi da, enten om vi jobber med amatører, og typ, liksom, virkelige situasjoner, eller vi jobber, for det gjør vi jo noen steder i filmen, eller vi jobber veldig sånn, i scenesatt med replikker og sånn. Uansett så er det veldig mye rom til improvisasjon, og en tegning kan være i 20 minutter, og så har vi filmet det fra flere vinkler. Så mulighetene er jo utallige, og det er jo til å bli litt simla, men jeg synes jo nettopp det er spennende. Og jeg synes at det må være sånn, for jeg vil ikke vite hvordan den filmen skal bli. Jeg vil at det skal være en oppdagelse. Og så har jeg jo da i denne gangen jobbet da også med to klippere i perioder. Altså vi har ikke vært ett klippeteam. Jeg liksom logger kjempenøye. Og så fikk jeg da med meg Geir Ørnaas, som er en fantastisk litt yngre klipper. Så jeg liksom sendte han noen scener, og så klippte jeg noen litt sånn parallelt, når vi liksom hadde råd til å ha med han. For dette var jo en low budget. Og da forelade jeg til slutt en 5 timer.
Og så fikk jeg inn Michelle, som kom inn og liksom på 2 uker hakket den ned til 1,5 time fra 5 timer uten meg der. Og det var jo sånn, mildt sagt, rystende. Mm. Og så klippte han, og så jobbet vi sammen i 1,5 måneder. Og så jeg klippte alene i 3 måneder etterpå, for å liksom gjøre det til mitt og få med alle de tingene som er vanskelig å argumentere for. Ja, det er sånn. De der rare metatingene og alle de rare, du vet, som jeg ut på opp der tenker, åh, yes, gleder meg til det, men jeg kan ikke liksom, det er ikke sånn, ja, det er veldig logisk at jeg skal inn, for det er det ikke. Sånn som når Gritt går til treningsstudio der og møter han treneren, er det en type eksempel på en person eller virkeligheten som inspirerer til scener i filmen? Er det gæren? Altså, når jeg begynte å trene hos Sjokat på Tøyen Fitness og Kaffe, så visste jeg jo med en gang jeg tredde inn der at dette har jeg lyst til å filme. Mm. Pluss at Sjokat har jo vært min coach for alle avslagene på Filminstituttet. Altså alle avslagene jeg har fått underveis. Jeg har jo grått hos han og fått, han har spilt på meg. Ja. Så disse tingene har jo i aller høyeste grad kjent på kroppen, og da er det veldig lett å iscensette det når man da har en så fantastisk medpartner som Birgitte, da, som bare hopper inn der og tar det på strak arm. Mm. Og nei, men det er jo så mange spennende miljøer rundt omkring. Og unike miljøer som vi ikke eksponeres for, og det er jo en av mine agendaer, er jo det der med livsutholdelse, at vi våger å leve annerledes, at vi lever større, at vi tar plass, at vi gjør de rare lidenskapene, altså at vi følger drømmene våre, og jeg håper jo i filmen, der blir vi jo eksponert for noen ganske nydelige mennesker, som har ganske kule livsprosjekter, og lever om det for det, og det, i den der normaliteten vi lever i da i Norge, altså det er jo ikke... Det er jo en grunn til at når man reiser utenland, så får man fort litt mer pusterom. Det tror jeg handler om hvordan vi, i hvert fall nå med elsparkesykler og iPhone-er og munnbind, og altså det der, at vi bare blir eksponeres for så mye like bilder. Da. Så finnes det jo, jeg ønsker å skape motbilder til hvordan man kan leve livet sitt, hvordan man kan se ut, hvordan man kan være, og hva man velger å bruke hverdagen sin på, hva man velger å kalle et arbeid og et virke, og håper jo at det gjennom filmen her kan stimulere til at folk liksom, fader da, nei, kanskje jeg heller skal begynne å brodere, eller altså, kanskje jeg skal liksom slutte å jobbe på den jobben her, og gripe livet ved, i livmora, eller hva man skal kalle det. Jeg kan ikke se for meg en bedre anledning da til å forstå litt av det du nettopp sa, enn å oppsøke filmen din. Det at du har reflektert over disse tingene, det tenker jeg jo at er ganske tydelig uttrykt gjennom Grits opplevelser i hvert fall i filmen. Kan du si litt om, jeg vet ikke hvor mye av dette som nødvendigvis er selvopplevd da, men det er jo veldig mange som forsøker å realisere musikkprosjekter, teaterprosjekter, bøker, litteratur, forestillinger, arrangementer, alle mulige dugnader, filmprosjekter. Man er ikke alene i Norge om å ville forsøke å samle gode krefter til å få noe realisert, og veldig mange ganger så blir det jo ikke noe av. Og den skuffelsen, den liksom litt fornedrende følelsen av å bli tråkket på, den opplever jo Gritt i sin krise i filmen. Altså, hvor selvopplevd og hvor relevant føler du at den krisen har vært å skildre? Ja, men ekstremt. Den har jo vært helt alt over, hva heter det? Altså, fra de der årene etter utdannelse, altså når man, det der å ha den følelsen inni at det er noe du skal, det er noe du vil, og du har potensiale, og når du da, hvis du opplever at du ikke får, at ingen er særlig interessert i det, eller du får ikke til, altså du knoker, for du er jo også fattig gjerne i en sånn prosess, og knokler på, så er jo det, det er først og fremst veldig skamfullt, altså man går ut og skammer seg over at man ikke har klart å bli den man tror inni seg at man kan være, på en eller annen måte. Og det tror jeg er en følelse som mange har, kan gå og kjenne på det der å ønske å liksom ha et slags gjennombrudd, og da, nå snakker jeg ikke om å bli kjendis eller, men nå snakker jeg om å liksom få lov å utfolde seg i det man liksom tenker at man har iboende da, om det, og det trenger ikke å være offentlig, det kan være bare å få liksom ta plass som den man er da, på en eller annen måte, og det er, ja, det er både liksom ydmykende skamfullt fordi man er forfengelig eller man har liksom stolthet og alt det der. Men det er jo også dypt fremmedgjørende, og hvis folk, ingen rundt deg liksom, er interessert i det du tror på, den sannheten du har, hvis du er sånn som Grita har behov for å liksom, velte patriarkat og begrave kapitalismen, og, altså, sånn, har noen sterke, liksom, hallo, vi lever i en fucked up tid, hvis det er noe du har inni deg, så, og ingen bryr seg, alle bare, okay, og alle sitter veldig godt i det, og derfor ikke føler det på kroppen på den måten, så er jo det veldig fremmedgjørende og frustrerende. Mm. Og så er hun jo, det er jo det som er gøy med å jobbe med Grit, for hun har jo ikke så mye social skills, eller hun er jo
hun pleaser jo ikke, altså hun gjør ikke noe for å please, og hun har heller ikke humor, altså sånn, på den måten, og det er veldig, hadde hun i det minste hatt en del selvironi, altså, men det hadde ikke vært så gøy film. Nei, altså det er jo en kjent sak at mange liksom aktører i dette miljøet vi nå beskriver, som er jo egentlig, inkluderer jo alle mulige sammenhenger, ikke bare kunstverdenen, så er det jo veldig mange som har et sånt, sosialt glidemiddel da, hvor de bare bruker skjerm og glir rundt og er fornøyde og får ting gjort for seg, men der støtter jo Grit på hvor mange mennesker som har uvilje når en person holder et alvor rundt alt hun gjør og foretår seg. Men filmen, sånn som i hvert fall jeg opplever den, har likevel enorme mengder humor, fordi nettopp gjennom alle disse ydmykelsene, og nettopp gjennom det at hun er så innstendig, og samtidig så drevet, liksom, snakk om å ha dedikasjon, ja. Så oppstår det jo selvfølgelig humor som også er sånn varm, da. Altså, jeg føler jeg har lyst til å lene meg inn i filmen og bare, men vi ser deg, vi er med deg, vi forstår at det du så på nå var morsomt, men det at hun da ikke oppfører seg som en komisk karakter, det er jo selvfølgelig noe av det som skaper den humoren, da. Så det er spennende også hvordan du har egentlig tatt i bruk mange av de små rollefigurene for å skape noen sånne tredimensionale sammenligninger med Grit underveis, da. Og uten å si akkurat når i filmen det skjer, så er det jo, får vi jo både møte på andre kunstnere som lykkes med å være litt annerledes i hvordan de oppfører seg. Vi får møte på gamle venner som har et helt vanlig borgerlig småbarnsliv, på en måte. Tanten som med leiligheten, og det er på en måte, det er så detaljerikt univers. Jeg må bare si, jeg synes det er kjempegøy å være i den filmen, og skulle like egentlig at det var som en slags fornøyelsespark, hvor man kunne bare være til stede og gå rundt i Grits verden litt. Ja, sånn har det gjort for meg å lage den i 5 år, så det har jo vært kjempegøy. Altså, du skal jo være ganske lenge støkk med film, så det lønner seg å krydre rundt med gøye folk og bra miljøer. Ja, men du nevnte jo også at det er på en måte en såkalt lavbudsjettert film, men den er jo laget med ganske andre... dere har satt opp en annen gjennomføringsplan, andre rammer enn det en vanlig produksjon nødvendigvis går gjennom. Jeg leste et sted at dere startet i 2017, stemmer det? Så opptakene i filmen har egentlig strukket seg over en lengre periode. Du snakket om klippeprosessen som får lov å strekke seg mer ut og ha pauser underveis og bytte. Og det er vel kanskje også med på å forme filmen. Kan du si litt om det var en sånn klar plan fra starten av å gjøre det akkurat sånn, eller har dere skapt det litt sånn underveis? Nei, det var ren nødvendighet. Greia var at jeg visste at hvis jeg skal debutere med en spillefilm som begynner i New York, jeg kommer aldri til å støtte på det. Da må jeg i hvert fall lage 2 barnefilmer først. Og, altså, ja. Kvinne drar til New York og debuterer. Så det visste jeg at det ikke kom til å gå så bra. Så, men jeg fikk 50 000 fra Viken, og tok med meg en fotograf og Birgitte til New York, og så filmet vi det som på en måte, da var jeg usikker på om det skulle ende i filmen, eller bare være en skisse, eller hva. Men det endte i filmen, og så filmet vi på en måte interiørene 2 år senere, når vi hadde fått ordentlig støtte da, men og imellom der fikk vi kortfilmstøtte, eller fikk jeg på egen hånd, og så kom mer film på. Mm. Så tok vi over, og så fikk vi til slutt Nye Veier da. Så den har jo hatt 5 opptaksperioder strekt over da 2-3 år, ja, siden 2017 til og med 2019. Mm. Hadde du muligheten til å liksom se grove versjoner av filmen og skrive nye CD-er da, som du gikk ut for å filme neste gang det var en opptaksbolk? Jeg klippte i mellomtida, men jeg skrev ikke på nytt egentlig noe særlig, nei. Jeg klippte og liksom fordi jeg var ivrig og for å være i gang med materialet. Mm. Og så særlig den sluttbiten, uten å røpe det, det var jo en eneste stor sånn lyrisk utforskning for eget vedkommende. Så den var liksom, og den måtte jo også naturlig nok følge naturens gang for å filme. Mm. Men det var sånn, når vi fikk kortfilmstøtte, da filmet vi alt som vi liksom veldig sånn takk. Eller det vil si ikke sånn i det hele tatt, for i mitt liksom manifest så er det at det er maks 2 opptaksdager etter hverandre. Og så flere dager hvile, fordi jeg skal bare ikke sove, og så blir jeg hyperaktiv. Så jeg tar veldig høyde på mine egne liksom, de kortkommenheter og andre så. Og det dedikere produksjonsformen som er veldig menneskevennlig, tenker jeg. Fordi for meg så var det bare, altså hvis jeg skulle gått i opptak på en spillefilm 2 måneder med opptak hver dag, det hadde jeg jo, jeg skjønner ikke hvilken del av det, hadde jeg i hvert fall ikke fått med meg liksom den intuitive sjelelegeme som trenger å være med meg i hvert fall, da hadde jeg blitt en maskin. Så det tror jeg egentlig jeg bare anbefaler alle som lager film. Og for jeg synes det høres veldig bra ut at du artikulerer her det at du kan lage din film med utgangspunkt i hvem du er, og alle dine spesifikke behov kan du legge opp til å følge. Men det er jo veldig mange som antageligvis ikke opplever det sånn. De opplever vel tvert imot at de må endre
hele sin livsførsel for å passe inn i hvordan en film skal lages, og så tvinge seg gjennom det veldig trange hullet, liksom. Har du opplevd at det har vært vanskelig å få rom for å lage film på din måte? Kan du si litt om det? Ja, absolutt. Det er derfor jeg har laget min egen metode. Så jeg har jo skrevet master om det på Akademien Varland i Göteborg, som jeg kaller lilitistisk metode på filmiske prosesser. Og da er liksom jeg bruker egne nevroser som kompass da, i utformingen av det, og så er liksom slogan er mer tillit, mindre sikkerhet. Og det handler om, altså det er en veldig sånn bevisst strategi, fordi jeg, både fordi jeg ønsket å gå vekk fra, liksom, jeg ville utforske filmens form, altså manus og alt, altså dramaturgi, tenke annerledes om alt det, og prøve å lage filmer som er mindre forutsigbare på en eller annen måte, da. Men også fordi nettopp hvordan være menneske, hvordan utnytte ens goder og ta hensyn til ens svakheter når man lager film, hvordan kunne leve et langt og sunt liv som filmskaper. Det fremstår for meg som helt sånn umulig, så frem til ikke man da enten har kjempemye økonomi i ryggen, eller liksom et helt støtteapparat rundt en kone og en mann, og noe, altså sånn at alle liksom bare server deg i din sånn gjerning som filmregissør, og det burde jo ikke være sånn. Det burde være mulig å være mor og gå på sett, det burde være mulig å være nevrotisk og gå på sett. Og det tror jeg det gjelder jo det meste i tilværelsen, at det er veldig sjelden vi gis anledning til å liksom, hei, hvem er du? Ta plass sånn som du er. Altså, det er jo som regel i skolesystemet fra barneskolen, altså, det er liksom, her er formen, kom deg inn dit. Så min måte å lage film på er liksom et opprop også mot, altså for at, ja, men finn nå ut hvem du er og ta den plassen så godt du kan. Så det har ikke kommet av seg selv, nei. Første søknaden jeg hadde i 2009 var sånn, hvorfor skal vi støtte den filmen her? Det er jo medisiner for sånn, det er jo ikke en krise, det er en diagnose. Det er såpass, ja. Tigerkarakteren da, ja. Sånn at det er liksom, og hvorfor skal du ikke gjøre det på en vanlig måte? Så det har jeg vet mye. Men heldigvis da, så må man jo bare gjøre seg forstått og gønne på og utvikle og bli bedre i det man gjør og jobbe på til andre gidder å høre. Så i Tonje, nå er filmen din her. Den vises på Filmfestivalen i Tromsø. Den skal også vises på Filmfestivalen i Göteborg. Den skal også vises på Filmfestivalen i Rotterdam. Så jeg opplever jo også at det er anledning til å gratulere deg. Dette er jo et ord vi har funnet på her på montasj. Det er veldig mange gode nyheter på samme tid for en film som jeg tror kan gå et ganske langt festivalliv i møte rundt omkring i verden. Så jeg vil gjerne få sagt det og ønske deg lykke til på alle de forskjellige plattformene og stedene hvor den skal ut og bli vist. Og helt til slutt så tenker jeg på det siste du snakket om nå. Det er jo også verdt å huske at din metode da, og din film som nå kommer, skal jo også bli oppsøkt av nye unge filmskapere som kanskje enda ikke har møtt på de skuffelsene, og ikke kanskje er klar over at det finnes et system som kan være ganske rigid, som de kan stange seg mot. Så da, forhåpentligvis så kan det jo være litt inspirerende også. Har du gjort deg noen tanker om det? Møter du på unge filmskapere som er nysgjerrige på hvordan du jobber? Ja, nå holdt jeg nettopp kurs på Oslo Fotokunnskole før jul, med en rekke nydelige 22-23-åringer. Og det var veldig spennende, det var veldig sånn, jeg pratet på og brukte Grit som case study, og veldig sånn, ok, dette er jo, fordi nå har jeg jo bare sagt litt, men det er jo ganske, det er jo mye sånn, myten om Lilith, altså det er mye rart som siver inn, litt sånn heksing og, i den metoden, og jeg var veldig usikker på hvordan det skulle bli tatt imot, men jeg opplevde at de var veldig, at de opplevde som frigjørende, at det var mulig, og de har ikke møtt så mange stengsler enda, men det, jeg tror det der er at, ja, men fader, det går an å finne sin vei, det går an å stå i det, og skal jeg også legge til at, nå fikk jeg jo etter hvert mye vei i støtte, så vi åpnet jo etter hvert for det, og har vært super sånn, støttende da, og ikke minst produsent Maria Ekerå, som har fra første sekund når hun ble liksom, interessert i prosjektet, har helt sånn hatt full tillit til og vært veldig fascinert av den metoden. Så det hjelper jo veldig på at det kommer noe til slutt. Så det lar seg gjøre når to ting kan komme hverandre litt i møte på en måte? Ja, for hvis jeg skulle ha, liksom, sånn som jeg begynte med filmen her, og skulle lage den helt på egen lomme og få kortfilmstøtte, så ja, jeg tror ikke jeg hadde ikke sittet her nå da. Jeg hadde fortsatt klippt, eller filmet, eller et eller annet. Altså. Den evige klippeprosessen. Nei, men jeg føler det er på sin plass å gratulere i Tonje, og nå er jo tidsrammene for så vidt brukt opp for vår del her på Filmprat, men jeg regner med at vi bare har sett starten på samtalen om
Grit, denne første spillefilmen om Grit, og forhåpentligvis så kommer det da flere som du varsler. Tusen takk, og ønsker bare lykke til med hele lanseringen, så får vi håpe at kinoen åpen igjen til våren, og at alt går som det pleide å gjøre før pandemien. Ja, tusen takk, og takk for praten. Takk, ja. Ha det bra. Ha det.